Nå er vi i Nord-Norge. En kvart million. Herregud, det er så kvart det. 250 000 klemmer fra oss til deg, fordi at du tenker på andre. Åh, det er veldig koselig. Ja, tusen takk. 250 000 takk. Ja, ikke sant? Hva var det som fikk deg til å begynne å kjøpe lodd? Det var også, ja. Det var hyggelig. Så deilig den kom. Det var vel dykket. Ja. Digger det. Helt fantastisk. Ja. Hva tenker du at du skal bruke pengene på da? Kanskje jeg får på en konsert med deg. Ja! Så gøy! Så koselig! Da må dykket kose dykket så uendelig mye. Og tusen hjertelig takk for at du valgte å bli medlem i Postkodelotteri og kjøpe lodd. Og så var du så heldig og vant litt tilbake. Og det er kjempegøy for oss. Ja, kos dykket masse. Og god sommer. God sommer. God sommer. Ha det. Ha det.